Og så syns jo jeg da, som kommer helt fra Bergen, at det er supergodt å være sammen med dere i dag. Og så er det advent, og i morgen skal vi tenne første lyset, adventslyset. Og visste dere det at advent betyr ankomst, eller det å skulle komme? Og så vet jo vi alle sammen at den som skal komme, det er... Hvem er det vi venter på? Jesus! Ja, det er Jesus vi venter på. Eufrat leste så veldig flott i sted. Den beste julegaven som vi har fått. Og så var det Jesus som kom. Og Jesus, han kom med et budskap om kjærlighet. Og dette er for oss alle. Han gjør ingen forskjell. Han har kommet for å gi kjærlighet til alle som vil ha. Og vil ikke vi alle sammen ha kjærlighet? Jo! Ja, jeg vil i alle fall ha. Alle store og små, unge og gamle. En betingelsesløs kjærlighet, det betyr at vi har ikke gjort noe for å fortjene det. Men vi får det likevel. Og så håper jeg da at nå når vi går inn i denne adventstiden, hvor vi venter på at Jesus skal komme, så håper jeg det, at vi kan huske på at han kom for deg og meg, og at den kjærligheten som han har gitt oss, den ønsker han at vi skal dele videre med alle andre vi har rundt oss. Han som kom med kjærlighet, med fred og med lys, så vil han også at vi skal gå ut, og gå ut med kjærlighet, og med fred, og med lys der ute. Så vi fra Frelsesarmeen, vi ønsker alle sammen, dere som er her i dag, og alle dere som hører på, en riktig god og velsignet advent. Og nå er det utrolig mørkt der ute, men vi skal se om ikke vi klarer å lose Lucia ned til juletreet, så vi kan tenne treet. Er dere klare til det? Ja. Da må du komme hit. Lille Torunn, hun står klar. Og så må dere dele dere litt her, så Lucia kommer godt igjennom. Himmelens høye hall.
Og nå så har vi kommet til den delen av julegrantenningen hvor vi skal gå rundt juletreet. Og jeg ser, det er ikke så lett å se herfra med så mye lys, men jeg ser at dere allerede har begynt å lage ringer. Så det er kjempefint. Og hvis du ikke er i en ring, så må du forte deg og finne en hånd å holde i og lage ringer rundt juletreet. Så skal vi straks begynne å synge og danse og bevege oss litt. Din glede. Så bytter vi vei rundt tre etter hvert vers. Det her kunne dere altså. Din glede og barnlige lyst, vi ønsker deg alle velkommen. Vi ønsker deg alle Thank you.
pequeñito que cuando era pequeñito sí se te traía. Thank you.